Alt er godt til hver andres vei, er dine gaver. Vi er samlet i dag her i kirken for å be til Gud. Vi rekker våre hender. Kom deg ut, svarte gærning! Jeg tror at det er best du går. Har dere ikke noen kirke for dere selv? Sånn som deg skulle jeg binde til bilen og trekke gjennom søla. Ta og pell deg ut før jeg drar til deg. Vi må huske at vi er i Guds hus, og skynde deg nå å få ut et menneske, slik vi har forstått. Hva skjer her? Denne forbanna svartingen ville starte bråk i kirken. Og derfor er han dømt skyldig. Alle beviser tyder på at du er skyldig. Du er herved dømt til døden. Saken er over. Det var et merkelig menneske. Han sa ikke et eneste ord under hele rettssaken. Bare sto der og så på oss med disse store, varme hundeøyene sine. Men selv om han var aldri så mørk i huden, tror jeg ikke han var ordentlig neger. En slags bastard, kanskje. Men du skulle sett hendene hans. Han hadde et dypt sår i hver håndflate, som noen hadde moret seg med, og drivet nagler gjennom dem. Stakkars jævlig.